og velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis du aldri har sett meg før, så har du kommet til Alexandras Liv sin YouTube-kanal. Og her er det med Miss Vlogs, men også noen sitter videoer, sånn der produkter jeg brukte og videoer sånn i denne videoen her, eller favorittvideoer, eller bare at jeg viser mine anbefalinger da, egentlig det. Og litt modig nå, men hvis du ikke ser på kanalen, så er det fortsatt abonner på kanalen, du setter alltid stor pris på. Som sagt, i denne videoen så blir det produkter jeg har brukt da. Som dere ser, så er den stappfull produkter. Så i denne videoen her, så skal vi gå gjennom de, har jeg brukt. Altså forrige produkter jeg brukte videoen, det er et år og halvt år siden. Jeg hadde vel det i slutten av desember i fjor, og nå er det. Og dette her er massevis av produkter som jeg har brukt opp i januar. Fra januar helt til nå da. Så det er en del produkter, og den er litt av... Den posen kommer til å sprette snart, for det er så mye hudpleie, litt sminke faktisk. Jeg synes det er litt vanskelig å bruke opp sminkeprodukter. Og den bakgrunnen her har jeg faktisk aldri hatt før, så det er liksom mer koselig. Hvis før jeg får mange spørsmål om det, så er det mange spørsmål på kommentarfeltet, eller bare på leppene. I dag så har jeg på meg den her. Den er veldig god, jeg er farge 04 silk. Så hvis du vil sjekke ut, eller se, eller høre hva jeg har brukt opp, så er det fortsatt å følge med. Husk å abonnere på kanalen, men selvfølgelig, det setter jeg alltid stor pris på. Like, kommenter og følg meg på sosiale medier. Så det er det. Jo, jeg vil bare si at her er det massevis av produkter, så dette videoen her blir ekstra lang. Men jeg skal prøve å ikke snakke sånn i 5 minutter om hvert produkt, for da sitter vi sikkert en 2 timer der, og det har jeg ikke tid til. Eller vi har ikke tid til det. Jeg elsker å se på sånne videoer selv faktisk, for da føler jeg får en antall produkt og si hva jeg synes om den. Og dere får liksom omtale om produktet, hva jeg synes om det produktet her, altså er veldig, veldig bra. Her føler jeg at her er det massevis av produkter, tips, hvilken produkter du kan kjøpe, hvilken du, ja. Forresten, før vi starter, når vi skal snakke om hudpleie, sminke og sånt, jeg har kombinasjonshud, altså jeg blir veldig tørr og blir oljet i løpet av dagen, så. Altså, dette her er liksom hulte til bruter. Nei, dere skjønner, det er liksom, det er ikke organisert i produktene, så jeg bare, det kan være en produkt som er et hudpleie, en annen produkt som er flaskpleie, og så sminke, og så hudpleie, og så sminke, ja, dere skjønner. Men vi kan starte med første produktet, og det er den til rensen her. Dette er en rens fra Ivy Ajax, det er cleansing mousse med vitamin B3 for alle hudtyper. Den står egentlig, altså den er veldig, det står det fjerne sminke, men jeg liker å dobberense når jeg tar sminke først da på micellarvåter, og så da en sånn rens. Dette er, den skal balansere huden din, altså den skal ikke tørke huden din. Dette er uten parfyme, og jeg har aldri testet ut faktisk en rens som er uten parfyme med den her, så da er jeg veldig litt overrasket. Uten parabener, så den er veldig, veldig god. Jeg tester en annen fra Ivy Ajax, sånn der cleansing mousse, men det er niacinamid, eller en annen ingrediens der, men ikke med vitamin B3. Men denne her så følte jeg masse fuktig, fordi hver gang jeg blir, jeg tar på meg, eller bruker en rens da, etter jeg fjerner sminke og sånt, så blir jeg veldig tørr, men med denne her ble jeg ikke det, så jeg er veldig positivt med det. Det er veldig bra ingredienser, det er veldig få ingredienser som synes jeg er veldig, veldig bra faktisk. Som sagt, dette er uten parfyme som er veldig bra, så hvis det er for sensitiv hud, så er det, jeg vet, altså min venninne Amalie, hun har jo sensitiv hud, og da hun synes det er selv også å finne seg en rens som ikke har parfyme i seg. Men den her er uten parfyme, det er mos, det er liksom... Det er mos, og den er veldig sånn skånsom for hunden din, den er veldig bra. Jeg vil, om jeg ville kjøpe, jeg kommer til en S, noen kan være på å grunne ut om, vil jeg kjøpe det igjen, og hvilken ternekasse jeg vil. Om jeg ville kjøpe det igjen, absolutt, jeg har kjøpt dette produktet her, men bare en annen. Jeg kjøper en cleansing mousse den, som var bare en annen ingrediens der, som får hovedfokus på det. Som er med niacinamid, eller noe sånt. Så det produktet her, folkens, vi har absolutt kjøpt igjen, som sagt, jeg har kjøpt det produktet igjen. Og denne her gir jeg faktisk en terning 6, fordi den er så bra for hvert fall på min hud, den er veldig bra. Så den her vi har absolutt kjøpt igjen, og vi gir en terning 6.
Er liksom, jeg vet ikke hvor jeg skal legge produktene mine nå, fordi det ikke kommer til å bli masse produkter. Neste ting vi kan gå over, det en fotostrøm, som et hudpleieprodukt, og det den her. Den har jeg faktisk nylig brukt. Dette Garnier sin Green Tea Matte Moisturizer. Det står matte i huden din, og i tillegg står det i fuktighet, og det føler jeg veldig godt. Det lukter skikkelig grønn te, og så hudpleieprodukt som har grønn, som har ingrediens som har grønn te, faktisk funker på huden min. Og den her føler jeg at har funket. Den så god, liksom, det liksom. Jeg føler produkter som har grønn te i seg i hudpleie, fotostrøm, renser og sånne ting, funker veldig bra for huden min. Jeg føler at den ga fuktighet og matte huden min faktisk, og sminket på den, og fy søren, det la seg så syk fin. Men jeg vil si, jeg tror det en nyhet. Ikke drep meg hvis jeg sier feil nå, men dere skjønner. Så den her, om jeg ville kjøpt den inn, absolutt, men jeg gir faktisk en 4 på den der, fordi jeg føler at du må ta, når du skal ta på fotostrøm og ta på sminke etterpå den, du må være veldig raskt, ta på foundation, concealer og pudder, hvis ikke så kommer huden ditt og flasser helt av. Så hvis du blir tørr hud, eller tørr hud, så vil jeg faktisk ikke anbefale den, men sånn kombinasjonshud, da går det fint. Da liker den veldig, veldig godt, så da går det veldig fint, men jeg vet en 4er om jeg hadde kjøpt den igjen. Ja, det vil jeg faktisk, men jeg har andre fotostrømmer som jeg får også teste ut, og det liker veldig godt, men den her, den god, men den ikke liksom, den ikke absolutt min favoritt, for eksempel. Den her veldig god, men den her, nei, jeg vet ikke, nei. Men jeg tror ikke jeg hadde kjøpt igjen, nei, jeg tror ikke jeg hadde kjøpt igjen, men jeg hadde i hvert fall en 4er. Og så det en øyensmykkefjerner fra Nivea, og det Nivea sin Double Effect Eye Makeup Remover, for det for sånn sensitive øyer. Og jeg har sensitive øyer, og jeg synes den funker veldig bra for meg. Når jeg bruker så mye mascara og øyenskygge og ikke det, så synes jeg det verdt å ha en egen øyensmykkefjerner som den fra Nivea. Jeg har aldri testet min, den den beste, synes jeg. Jeg ble selvfølgelig influenset av Ulrik Karlsen, og det samme var med Nivea for et over så år siden. Så den skal liksom fjerne veldig, altså jeg hadde jo prøvd med en vannfast mascara, og da gikk den bare bort med den der. Jeg hadde kjøpt den, ja, for dette faktisk min tredje pakke av den, og jeg vil faktisk gi en 6er, for den veldig, veldig god. Og så den ikke så dyr heller, det liksom, den ikke dyr, og det liker vi selvfølgelig, Her ser du liksom posen, ja. Så vi kan starte nå med en annen produkt, da. Vi kan starte med en rens til, og det Neutrogena sin Refreshing Clear Facial Wash med Pink Grapefruit and Vitamin C. Vitamin C veldig bra å ha med i hudpleierutinen sin. Det lukter sommer, fordi når jeg brukte den på første gang, så var det i sommerferien i fjor. Det liksom for et år siden, og da likte den veldig godt. Men det jeg vil si at det sånn gel-formula, vil jeg si. Det sånn veldig sånn gel-konsistens, og det liker jeg veldig godt. Det renser skikkelig bra på morgen kveld. Jeg bruker rens morgen kveld alltid. Og den ikke så dyr, du får kjøpe på normal. Det med pumpe, det jo pluss. Så den her vil jeg faktisk en 6, for den føler etter jeg har tatt. Og jeg føler den fjerner også all sminka du har, altså etter du har tatt av det verste av sminka du har fjernet. Ja, du har selvfølgelig resten av sminka din når du vasker av en micellivåt eller en oljerens. Eller andre sminkefjerner. Og så tar du på en rens på den, som den her. Altså, fy faen, jeg føler huden veldig clean, altså ren. Og dette en oil-free, så hvis du har på vipper og sånn, så det ikke lurt å ha sånn en rens som, eller produkter som inneholder olje, og jeg synes ikke den gjorde det, og jeg likte den veldig, veldig godt, den renten her. Den veldig, veldig god. Så jeg vil faktisk anbefale, dette min siste tredje eller fjerde flaske av det her. Og den liker jeg veldig godt, så den gir jeg faktisk en 6er. Og dette, også, om jeg hadde kjøpt igjen, det hadde jeg med sannsynligvis, det hadde jeg. Det hadde jeg. Neste produkt nylig produkt, det en Etin Wash, og det fra Asan. Den kjøpte jeg vel i Sverige.
Det har null parfyme i seg. Ja, det er liksom, jeg føler at jeg har barbert meg nedentil på leggene og ta på den, og så fy faen, det blir liksom, jeg får ikke nupper etterpå av det her. Og jeg sliter veldig, før så slett med en nupper etter barber, men den her gjorde faktisk ikke det. Så den gir faktisk en femmer, jeg vet, ja, om jeg hadde kjøpt den igjen, ja, absolutt. Det er liksom, nei, jeg likte den veldig, veldig godt, og om jeg kom til å kjøpe igjen, absolutt. Jeg tror man har kjøpt den i Norge også. Hvis jeg husker riktig. Ja, men jeg tror man får kjøpt Norge. Det var i hvert fall veldig bra produkt, og du får sensitiv hud, så hvis det er litt sånn sensitiv hud på kroppen din, så anbefaler på det sterkeste, og nei, den er veldig, veldig god. Neste ting, folkens, det er en barberingsrom fra Gillette. Gillette, ja, dette er Set & Care Pro & Care Delicate. Det er en shave gel, barbering gel. Dette, Amalie, bestevinna mi, snakket mye om bra om det produktet her. Og jeg ville liksom teste det ut. Du sa at etter barberen så ble du fin og ren, og liksom, du fikk ikke nupper. Og jeg sa, på første gang lukte det veldig godt. Men jeg brukte jo tre ganger i sommerferien, og da likte jeg ikke, da tok jeg en liten pause av den. Men etter sommerferien så likte den veldig godt, og den er veldig, veldig god. Det er 200 ml. Den får du kjøpe på matbutikken, egentlig overalt, og den her likte jeg veldig, veldig godt. Den gir jeg faktisk en 6-er. Om jeg hadde kjøpt den, absolutt. Det er veldig god produkt, og generelt jeg vil bare anbefale det produktet her, så I love it! Neste ting vi kan, altså dette produktet her snakket jeg en Q&A-vlogg, ja. Ja. Og det er fra Dr. Dre sin ansiktskrem, som skal gi fuktighet til normalt og større hud med A og E-vitamin. Den, folkens, altså, den ga så mye fuktighet. Jeg følte det sminket så mye penere ut. Det lukter ingenting. Og det er 75 ml, så det er litt lite produkt, men veldig fin. Den kjøpte jeg. Jeg så en fotoskrem, jeg skulle på matbutikken, og så trente en ny fotoskrem, og da kjøpte jeg meg den. Og jeg sa, jeg var egentlig skeptisk på den først. Men den var veldig, veldig god, og den gjorde at det, altså, huden min, alltid uansett, huden min trenger fuktighet, liksom. Så, men den her gir jeg faktisk en 6-er, og vi hadde kjøpt igjen, hadde jeg absolutt. Så kan vi gå over sånne, hva heter, skitmask jeg brukte. Dette er Skin Academy Vitamin C skitmask. Det er sånn to i sånn pakning, og jeg fikk sånn pakke av Annie til jul, sånn fra Skin Academy, en sånn green tea skitmask, og da likte jeg veldig godt, det var mye fuktighet, og I love it, så da vil jeg teste ut det som ga vitamin C. Jeg følte de her var også mye fuktighet, og skitmasken passer veldig perfekt, fordi de aller skitmasken passer ikke meg, liksom. Men den her passer meg perfekt. Det lukta, ja, det lukta veldig godt, og så var det veldig, altså, er det utrolig billig, og du får kjøpt på normal. Og vi hadde kjøpt en, ja, absolutt, vil jeg si. Det vil jeg altså si. Og gir faktisk en 6-5-er, fordi den er en veldig bra produkt for min hud. Det funket, og det sa mye fuktighet, og dagen etterpå, huden min glødde, det var mye fukt i huden, og det ser jeg alltid stor pris på. Og så har jeg brukt Schwarzkopf sin Whisper Hair Repair, sånn der, det står du bruker før, du står liksom, du står bare sprayer. Og så lukter, ja, og så det produktet her har jeg liksom, brukt sykt mange, og helt siden for 50 klasse, og dette er litt sånn universalt produkt, eller ikke universalt, det er sånn hjemmeluktvare for meg, synes jeg. Det er så bra produkt, det er liksom, hvis du får veldig fort floker, eller du synes at håret ditt er veldig vanskelig å gre det ut, så er det lurt å ta på før du dusjer, og egentlig etter mer liker å bruke, etter liksom, mest sannsynligvis etter, og den er, altså, jeg hadde veldig mye funket før, jeg hadde mer ødelagt hår før, og da følte jeg at den der hjalp meg veldig mye. Jeg vil faktisk en 6-er, hvor den er så sky, og den er veldig drøy bruk også. Den er litt nærmere, den som ser ut, den er spray. Jeg har den i Hairpair, Liquid Silk har jeg den. Det finnes mange forskjellige, så jeg hadde den Liquid Silk, det er som en leave-in spray. Så du trenger ikke dusje det av. Så det er derfor jeg synes det er bra å gjøre etter for det. Du, altså håret, de blir ikke fettet av det.
det gir så fin glans i håret mitt også, faktisk, når jeg bruker det her. Så jeg må få kjøpt meg snart en ny sånn, fordi den er veldig, veldig god. Jeg har fått en sekser, og ja, jeg vil kjøpe den på nytt. Og så har jeg brukt Nivea sin Rich Moisture Cream, en sånn shower cream. Også den her faktisk er helt genial når du skal barbere deg. Den er helt genial når man skal barbere seg. Den er helt, helt nydelig. Leggene blir så sykt myke og veldig fin. Også sånne shower cream liker å barbere meg, og jeg synes det absolutt den gjorde leggene dine var så silkemyke. Så det gir vi faktisk en setter om jeg hadde kjøpt den. Ja, for jeg har bare kjøpt den tre ganger nå, og det er litt sånn. Veldig god produkt. Og så er en hyggelig produkt, det er Aqua Spotless sin Daily Perfect Toner. Den har i hvert fall faktisk, i fjor hadde jeg skikkelig akne, nå har jeg fått litt akne i panna, så jeg prøver å redde det ut, redde litt det. Men jeg har spist mye dritt mat, jeg har veldig drukket litt vann, derfor jeg har fått litt akne tilbake. Men det ser man ikke, for jeg har dekket denne sminke. Men dette er, som sagt, Aqua sin Daily Perfect Toner. Det er uten parfyme, det står rense porene, det står rense som breakup, som urenheten dine og sånt. Og den liker jeg veldig, veldig godt. Den likte jeg veldig godt, og det er litt sånn applikatene sånn her, vil jeg si. Du kan liksom ta på hånda og tappe, men jeg liker å tappe på en bomullspad. Ikke økonomisk egentlig, men ja. Og bra for miljøet, men veldig, veldig god. Den har reddet seg i suden min. Det er alkohol i den, men ikke parfyme i seg. Det er liksom... Men parfyme har alkohol i seg, tror jeg. Det er ikke riktig, ja, men nei. Det. Den er veldig god. Jeg synes den har hjulpet skikkelig mye på mine verste områder i huden min. Så den her... Om jeg hadde kjøpt den, ja, for dette er min fjerde pakkenavn, eller femte, eller... I hvert fall den her, jeg fikk faktisk en sexy. Jeg føler at den har hjulpet meg så sykt mye på huden min, og den har jeg kjøpt hvertfall 6 ganger nå, og jeg har faktisk en sexy hvertfall. Så er det en sminkeprodukt, det er en Laura Paris Foundation, True Mass Super Blend Foundation. I desember da hadde Vlogmas i fjor, så testet jeg den ut i en annen video. Og denne foundationen her, altså, den er så god. Jeg har ikke på meg den akkurat nå, for jeg har litt en annen... Jeg har faktisk sminkevesken min nå. Eller hverdagssminken min faktisk, altså den foundationen. Jeg er ferdig E1, altså jeg er ferdig Ivory. Altså, dette var faktisk litt femfeil. Dette var faktisk min aller første foundation jeg testet ut når jeg snakket sånn punkt med sminke. Så det er litt gøy. Men jeg, som jeg husker riktig... Så har det byttet for meg helt siden da, og det annet, ja. Det har byttet ingrediensene der, som synes jeg er veldig bra, for den skal gi mer naturlig coverage, og så står den i materhuden din, og det er solfaktor 17 her, så ja, dere skjønner. Det er veldig, veldig bra for sminke eller foundation, og om jeg hadde kjøpt den, absolutt, dette er min sånn andre pakke nå, og jeg gir faktisk en femmer. Den tørker faktisk matt. Så du trenger ikke pudder, men jeg må ha pudder uansett, for hvis ikke så legger seg for først ikke pudderprodukt, det er veldig fint på meg. Så har jeg brukt også en annen foundation, og den her er Water 7 sin Vegan Vegan Hade Foundation. Den her likte jeg ikke, den jeg må faktisk si en tor, sorry, det må jeg faktisk si en tor, for den likte jeg ikke helt. Dette er for The Bare Puff. Parabenfri, vegant og sånt, eller hele pakka der. Men jeg synes, altså, fargen var perfekt, liksom, på meg, synes jeg. Men jeg synes at den la seg ikke fint. Det er liksom... Jeg føler at den tettet poret min, tettet huden min, sånn at jeg liker så uretten av den. Så da brukte jeg bare når jeg skulle filme looks på Beauty Girls og sånn, så det var egentlig bare den jeg brukte da. Men jeg vil ikke anbefale, faktisk. Og jeg vil ikke kjøpe den igjen, jeg vil faktisk en tor, så... Det er egentlig det. Så har jeg brukt opp Skin Academic Cucumber Gel Eye Patches. Jeg elsker å teste nye eye patches. Den ga mye fukt under øynene. Dette er fire, altså det er fire av de her. Dette er bra for å være kjøpe normal. Det er veldig bra. Så jeg kommer sannsynlig til å kjøpe igjen når jeg skal dra til Polen og sånt. Og så, dere skjønner, så den her vil jeg faktisk... bruke, jeg vil kjøpe noe nytt. Ja, dette er, hvis det er veldig tørr, hvis det er veldig tørr under øynene, som absolutt jeg er i det siste, eller har vært, så gjør det masse fukt og agurtslag i min fuktighet. Så den her, vi er seriøst anbefaler dere, den er veldig, veldig god.
Så den här, vi har faktiskt en 6 eller 5er. Ja, egentligen. Ja. Så jag hade köpt den på nytt. Ja, det hade jag. Så jag brukt upp två disse här. Detta här Laura Paris sin Hydra Genius Aloe Water, men det är till olika hudtyper, känner du? En till den här är till kombinerad hudtype. Och den här är till tör, normalt tör hud. Och jag syns jag vill testa de två nu. Och jag syns forskel på dem faktiskt. Eller jag syns inte forskel. Jag syns det är bra produkter, men konsistensen är lite forskjellig från kombinationssidan här än till den här som är till tör hud. Vi kan starta med tör hud. Den här är mer flytande konsistens. Men den är liksom en flytande konsistens, så den är bäst för tör hud, syns jag. Så den är faktiskt en 5 för mig, som jag kommer absolut att köpa igen, som jag har köpt faktiskt. Och den till kombinationshud är det mest fastare konsistens, liksom fastare också. Och den här brukar det tar inte så länge som den trängs in i huden, men här brukar lite extra tid självklart. Så för min sinnet kombinationshud så liker jag bäst den här, men jag liker väldigt gott den här också, så alltså det kombinationshuden till den här. Jag gick ju för 3 månader sedan. Så det här jag faktiskt anbefaller. Jag har anbefallt det absolut alla där liksom de är väldigt väldigt goda. Det ser mer fast eller detta serum faktiskt så serumer. Visst är det ett ord. Men ja, jag har faktiskt en 6 på disse eller på tørrhud så vi är en 5er. Men den här vi är en 6er. Så den där vi är i en 5 och den här vi är i en 6. Och ja, jag kommer absolut att köpa en för köpa. Och så har jag brukt en hårmask från Garnier, den här. Det är en papaya hair food, repair hair treatment. Alltså det luktar så gott, det luktar så supergott. Så det är faktiskt en 5er. Och ja, jag kommer absolut att köpa igen. Det är utan silikon så är väldigt bra, syns jag, för håret till jag väldigt bra. Det är så naturlig ingrediens där så väldigt god och det luktar så papaya. Håret det blir så fint syrligt, det blir fukta och nej, väldigt väldigt god. Så detta är också 390 ml i den här. Och jag liker den väldigt väldigt god den hårmasken här som jag kommer absolut att köpa. Och jag brukte också helt prickliga hårmasken den här från Garnier men bara banana hair food ja. Och det är liksom vanskligt vem jag liker bäst. Och den här luktar skitlig banan. Men jag liker den ger så mycket fukt. Alltså efter jag duschat och vad sådär hårmasken här så är den väldigt alltså hår blir så silky mycket så den här ger faktiskt också en 5er. Disse här hårmasken här folkens. Disse här kan så här liksom de kan du bruka som balsam, masker, liv in produkt och sånt, men jag liker bäst som en hårmaske. Disse här folkens anbefaler jag och ja, jag kommer att köpa det på nytt. Och så har jag brukt shampoo balsam till L'Oreal sin Evita Dream Length Restore Me Shampoo och Super Danger balsam. Alltså jag har fått så många efterfrågor på hårmoder och jag får så fint och sunt. Ja, det enda i sommarferien så står jag posten på videon min hårrutine. Men det här har seriöst räddat håret mitt. Vi har gått så mycket fuktighet. Alltså jag har från alla typ av vital produkter till L'Oreal, men jag är inte så glad när det trycker den håret mitt och det blir så tört och flast och bara nej. Men Dream Length. Alltså det är min fukt. Det är liksom keratin, vegetal keratin och castor oil som är väldigt bra för håret. Så det här vi har faktiskt en 6er och ja, jag har köpt den många gånger. Det är liksom massa fukt och nej, I love it. Men också har jag brukt L'Oreal Paris sin Elvital Extra Derne Oil Coco och det är liksom kokosnöt. Och den gav också mycket fukt, den balsam förresten. Den är faktiskt en 6er också. Och detta är med coconut oil som är fuktighet och jag känner att den gav mycket fuktighet så det är en 6er. Och ja, jag kommer absolut att köpa den på nytt. Se hur många masker jag har brukt. Jag är självförsvarare. Jag har fått många masker till Jag fick många masker till jul i fjol och det är därför jag har så sjukt många masker. Så vi måste gå igenom vissa. Det första det är den Hydrating Sheet Mask with Hyaluronic Acid.
Og så, jeg sa liksom ikke til vennen at jeg ønsket meg en annen maskergang, men de kjenner meg best, liksom. Vennene på mine kjenner meg best, liksom. Men dette her med hyaluronatid, som er veldig bra, som er mye fukt i huden. Og dette hyaluronatid, det vet at du får det kjøpt på normal. Og jeg vil gi en femmer. En sekser, fordi den masken var litt for stor, men en femmer. Jeg kommer absolutt til å kjøpe den igjen. Og så dette her sin... Tommy Moly sin den her her, altså den her er Tommy Moly sin maske er de beste maskene jeg tester ut, sånn seriøst. Men dette er I Am Cerola Mask Sheet, beste fuktmaske, ja, den gir så mye fuktet, og sheet er liksom tynt, og det er liksom, det passer perfekt huden min. Så den her, vi har fått en sekser igjen, fordi I love it! Så jeg har fått sånne her Bubbles og Skin Boost mask fra Sense. Den renser skikkelig huden, sånn skikkelig rensemaske. Om jeg kommer til å kjøpe igjen, ja, absolutt. Den gir faktisk en 4-5-er, egentlig. Hvorfor ikke en 6-er? Fordi det renser skikkelig at huden blir sånn veldig tørt, men altså, renser skikkelig godt også. Ja, egentlig det. Så har jeg også fått en maske da fra Annie til jul, og da testet jeg den her. Tichy sheet mask, ja, og den ga så mye fukt. Jeg tok den på nyttårsaften og sånn, og ja, da ga den veldig mye fuktighet, og I love it! Og så er det Natura Rose Infused Sheet Mask, som står i fuktighet. Likte veldig, veldig godt. I spatt en sexy. Det lukte litt sånn... Nei, den likte jeg veldig godt, egentlig. Og så den her Super CV Peel Off. Den likte jeg ikke helt for alt ærlig. Den lukta skikkelig manneparfum, men jeg reagerer skikkelig. Jeg hadde litt sånn... Vi blir reaksjon av den. Så den gir meg faktisk en 3D sverre, så den kommer ikke til å kjøpe igjen. Det er fra Teknik Luminated Pineapple Sheet Mask, altså ananasmaske. Amalie kjøpte den her, og vet du hva? Da kjenner Amalie meg godt, fordi jeg elsker den. Men den her ga mye glød, og det liker vi veldig godt. Ja, jeg kommer til å kjøpe den på nytt. Og så er det da Sense Beauty sin Black Heat Pillow for meg, Felsom Mask. Den gir faktisk en 2-er, men den kjøpte jeg meg selv. Ja. Før skolestart. Den her, den... Vi har faktisk en 2-er, den føler jeg den... Den var dritforfitt, også veldig stor reaksjon av den, så den likte jeg ikke helt. Men den renser veldig bra da. I poren din også, egentlig. Og jeg har fjeset. Og så har jeg brukt to av disse Garnier's Moisture Bone Tissue Mask. De er de beste fuktmaskene, synes jeg, fra Garnier. Det gir så mye fuktighet. Jeg liker faktisk en 6-er. Og ja, jeg kommer til å kjøpe igjen. Og så testet jeg jo da den der vitamin C sheet mask, som sa jeg ville gi en 6-er på den, da masse fukt og egentlig det. Og den her Black Pillow Mask, og så den her er den beste Black Pillow Masken. Nei, jeg vet hva den merker helt igjen. Men den er den faktisk beste Pillow Masken, eller Black Pillow Masken, som har jeg testet, så den kommer sannsynlig til å kjøpe igjen. Og så har jeg brukt opp Nivea sin Micellar Cleansing Water, den svære. Dette er liksom 400 ml, den kjøpte i... Ikke Spania, jeg mener Sverige, men den er veldig, veldig god da. Den, I love it. Og så har jeg brukt opp en settingsspray fra MAC, og det er Fix Plus. Den her er den beste settingsspray jeg testet ut, altså. Den er god, liksom. Nei, den ga mye fuktighet, og jeg kjøpte faktisk i fjor den matte versjonen, og ikke kjøp den, du får så pirp i hele fjeset, og de forsvinner i løpet av dagen, men nei, de er ikke fine i hele tatt. Men denne vanlige setting pluss, I love it, den gjør mye fukt, og jeg vil få den senere på den. Så jeg hopper litt til videoen, sånn at så hadde jeg en del produkter brukt i videoen. Så hvis du vil like den, så er jeg bare å si fra. Og jeg vil bare si tusen takk at du har sett på den videoen her nå. Hvis du har sett hittil, så kommenter et gul hjerte. Kommenter et gul hjerte hvis du har sett fremtiden nå. Da ser jeg vel som kanskje jeg liker å... om dere kommenterer liksom emoji jeg sier i videoen da, men det jeg skulle si det er at kommenter også under hvilken video dere vil se på min kanal, det setter jeg veldig på pris på her i kommentarfeltet eller på min Instagram, på det hjemme også, så ja, så husk frem på Instagram, her så får jeg abonner på min YouTube kanal, og på det er jeg veldig aktiv, men da snakker vi sannsynligvis i neste video, som jeg kan si en vlog, ha det!